Programmet presenteres av Ris Bilglass. Ann-Lill Grendal Elsøg, ja. Velkommen til Musikalsk Prat. Tusen takk. Hyggelig å være her. Veldig hyggelig å ha deg her. Men så har du også et annet navn som du har fått igjennom. Et kunstnernavn. Jeg satt og så tullet litt, og så så jeg på nettet at det var lov til å få nytt navn. Så kunne den het nesten basically hva du vil. Så tenkte jeg at du passer jo så bra til meg. Så sto det på liksom at jeg måtte skrive en forklaring da, på hvorfor jeg ville het Dubidu. Så skrev jeg at det sterkt forankret i min identitet, siden jeg var korist. Ja, for det korist du har vært. Du har vært i bransjen i mange år. Og du har blitt kjent som en veldig dyktig korist. Ja, takk. Og koristene, det jo de beste sangerne. De jo ofte bedre enn vokalisten. Ja, noen ganger så vi det. Og du begynte med musikk. Her ser vi et bilde med Elita Ann-Lill sammen med mora si og et piano. Ja, fordi at det var mamma som tvingte meg til å gå på Trondheim kommunale musikkskole og skulle spille piano. Og så, jeg synes ikke det var så artig da, for at jeg hadde mest lyst til å synge da. Men det gikk ikke an, og det gikk ikke an det, mente jeg. Måtte lære å spille et instrument, så, og for at hun ville jo gjerne at jeg skulle underholde når hun skulle ha syforening og sånn da, så måtte jeg spille Måneskinnsonaten og Fyre Lys og sånn da. Du begynte tidlig å spille i band? Ja, jeg var 14 år. Ja. The Scramblers? The Scramblers. Det var et skikkelig sånn kjellerband på Buran fritidsklubb. Som kom på bussen en dag. Jeg satt helt alene på bussen og var pubertal og sur og sikkert stukket av hjemmefra. Så var jeg på tur egentlig hjem fra byen, og så kom de på da. Og så tenkte jeg, de var noe litt skummel da. De hadde noe så langt hår også. Men så var de litt tuffe også, da. Og så satt jeg og drakk ingefærøl. Og det var bandbrusen. Så de lurte på om de kunne få smak da, og så kom vi nå i prat, og så, ja, bli med oss på audition. Og audition var å spille flipperspill, få en ny rekord på flipperspillet. Jeg har aldri tatt et flipperspill. Nei, det var greit, var ferdig, så var jeg med i bandet også. Så ble det et bluesband? Da ble det blues, ja. Først var jo heavy rock. Det var jo 70-tals heavy rock. Og så var det bluesband, det var Rude Mood. Men du sang ikke så mye den gangen? Var litt rannet ut, men ikke så veldig mye da. Det var vanskelig å få jobbe av, vet du, når vi var sånn kjempeflink. Da vi var jo ikke sånn superflink. Men vi trodde jo at vi var det. Vi hadde jo kjempetroa selv da. Så ga han jo liksom aldri opp da, selv om de kastet pizza på oss og ville ha igjen pengene. Ja, og så etter hvert da, så hadde du lyst til å slutte på skolen og begynne på Trøndertun? Jeg gikk jo på språklinja på Ringve. Fordi at mamma hadde en sånn fiks idé om at jeg skulle bli flyvertinne. For det syntes hun sikkert var veldig fint da. Og jeg syntes jo det var drepende kjedelig å sitte og pugge språk. Så jeg hadde jo fransk og spansk og tysk og engelsk. Og det gikk jo litt i sur, og så var jeg litt mer blitt interessert i gutta. Så jeg hadde ikke tid til å sitte hjemme og pugge hele tiden. Og så var jeg fransk eksamen i andre klassen på Ringve. Så var det så fint vær. Og det hører jo meg til sjeldenhetene, og gresset var mye grønnere. Og den dagen jeg har aldri vært så grønt gress ut før, noen gang, ikke etterpå heller. Tenkte jeg, her skit i fransk eksamen. Så gikk jeg ned på blåkiosken, og så kjøpte jeg det nye. Og så sjokkis og cola, og satt utenfor der og koset meg, og humret mens andre satt inn og sleit med fransk eksamen. Og så åpner jeg opp, og så er det sånn tosiders fra rockelinja på Trøndertun Folkehøyskole. Jeg ble helt der, og der skal jeg gå. Ja, så gikk jeg inn i resepsjonen, og så sa jeg, så jeg slutter. Å nei, du kan ikke slutte nå, du er snart ferdig med skoleåret. Ja, det skiter jeg. Jeg skal bli rockere. Jeg hadde ikke tid til å være der. Så da slutter jeg, og da det til min mors store fortvilelse og alt det, så... Og så søkte jeg nå på Trøndertun da, men så kom ikke jeg inn heller, vet du. Og så måtte jeg ringe opp til en Olve da, og så... Olve? Olve Flakne. Ja, faren til en Torstein, ja. Faren til en Torstein. Ja. Så
Så sier jeg, du, ja, jeg kom ikke inn, ja, men liksom, hvor mange jenter er det som går i den rockeklassen der nå da? Nei, det var ingen jenter. Ja, men det går ikke an, for at du kan ikke gjøre det ute, for at det står i annonsen at du oppfordrer jenter til å søke. Ja, det hadde han egentlig rett i, så jeg pratet med noe inn der da. Så var det et år på Trøndertun, hvor vi lærte å jobbe i studio med sånne gamle båndopptaker. Analogt? Analogt utstyr, og det var så stas da. Så traff du jo folk der som du har jobbet med i ettertid også? Ja, Per Christian Johansen på piano og keyboards. Han har jeg jobbet veldig mye med. Jeg jobbet med han på alt mulig slags prosjekt, og blant annet Symfosia, som var et sånn duo-prosjekt som vi hadde. Og så senere i The Wall, det var liksom, det var en sånn kjempegreie for oss to, for da var vi jo her i Olavshallen, og jeg var med på to utsolgte Olavshall-konserter med The Wall med Per Christian på piano. Ja, og der traff du en Schna også? Jeg traff Schna på Trøndertun, ja. Schna og G-Bart. Gitaristen til Hellbillies, Lars Håvard Haugen, han også gikk i klassen vår. Og flere som driver på med musikk enda i dag, Ganges Nordahl og Aslak Jonsen, som også kaller seg Uncle Bacon. Han er en artig fyr, har masse på tapetet. Så det, ja, traff mye folk oppå der. Nå må vi jo få høre litt av stemmeprakten. Nå må du synge. Hva har du tenkt å synge nå? Nå tenker jeg første singelen til Tons of Blue da. Church upon the Hill. Ja, det nye bandet ditt, ja. Det nye bandet mitt, ja. Det som jeg driver på med nå.
Ja, vi skal komme nærmere tilbake til bandet ditt etter hvert, men vi må gå litt tilbake igjen i tid. Og du har vært mange år kordame til Betty Boom. Det Betty Jonsen, Betty Big Boom Band. Det hadde seg sånn at jeg får på fest, og så møtte jeg bassisten til Betty. Og så ble det sånn at jeg måtte være med på øvingene, for jeg var jo så forelsket i det, vet du. Og da endte jeg opp som korist til Betty. Og der ble jeg i 19 år. 2-3 stykker til fra Betty Big Boom Band. Vi var jo spilt for kongen. Åh, når det ble delt ut en sånn årlig kreftforskningspris i Oslo da. Så da reiste vi nedover og spilt for hans majestet Kong Harald. Det var stas. Det kan jeg tenke meg. Og så ble det et hull i CV-en. Da var det barn som var på gang. Ja, da ble det barn, vet du. Og da måtte jeg jo ta litt ansvar da. Jeg måtte jo være voksen da. Ja, i oppveksten til Maria så var det veldig lite spilling. Og så ble jeg egentlig veldig deprimert av det. Ja. Jeg tålte ikke å ikke holde på med det. Nei, det skjønner jeg godt. Så hun kom og hadde en alvorsprat med mora sin når hun var en sånn 16-17 år. At nå, mamma, synes jeg ærlig talt at du skal ut og begynne å spille igjen. Ja, så jeg har jo egentlig sluttet da, og sånn, og så... Men så fikk jeg en telefon, ikke så veldig lenge etterpå, da, av en Per Christian Johansen da. Ja, hvor du gjør? Skal du ikke synge? Nei, jeg har sluttet å synge. Nei, du har ikke sluttet å synge, det går ikke an å slutte å synge. Så begynte jeg nå på igjen, og så smått og prøvde oss å tromme sammen noen folk for å få til et eget band. Men jeg likte egentlig ikke sånn spesielt å stå i front da. Så det hanglet nå, gikk dere der da, men så ser jeg at det er sånn X-faktor-greie som skal komme til byen. Ja, TV2 det. TV2. Ja. Da stod jeg utenfor Olavshallen og Royal Garden og mellom her og i kø da, i timesvis for å komme inn på en audition der. Og da var det Bettan og Marion Ravn, og så var det han Klaus Solstad som satt i juryen da. Da fikk jeg bare beskjed om å gå hjem og finne på noe annet. Jeg gjorde det! Ja. Uff. Men så gikk det et år, og så ringer de igjen da. Og lurer på om ikke jeg har lyst til å komme på audition til det store korslaget. Fordi at han Dag Ingebrigtsen skulle ha et team da. Tenkte jeg, skal jeg gå igjennom den nedverdigende runden der med audition igjen, det er så grusomt. Men så tenkte jeg at siden jeg hadde ringt, så kanskje jeg skal gjøre det lella. Og så var vi vel 120 stykker som var på audition, så fikk jeg noe bli med da, til slutt da. Da var jeg noe lykkelig da, for at jeg omsider så, kanskje det begynner å skje ting nå. Og det gjorde det. Whoa, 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 whoa.
but silent cries, blinded by light in the cold and ice. Red is anger with a smoking gun, an open wound in the setting sun. Green is freedom in an open field, carefree and dancing where pain is healed. Whoa, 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 whoa. My fallen angel, I miss you. Og du har jo så vidt nevnt The Wall. The Wall, ja. Det var jo en spennende prosjekt med Trude Bekkavik. Trude Bekkavik møtte jeg jo på korslaget. Vi havnet på hotellrom sammen, jeg og hun. Og vi roter like mye begge to, og vi elsker hverandre. Hun er noen år yngre, men det merker ikke noe til det. Vi har samarbeidet mye. Vi startet med The Wall da, for meg og hun, og da var vi korister der. Siden det så har vi jo koret til en Per Helge Taraldsen, Per Gynt Band. Og så har vi gjort noen sånne småtterier sammen, og jeg holder på med et soloprosjekt også, sammen med Trude der. Og Trude og Tage Jonsen, som er kjæresten henne, skriver musikken da. Og så ble du med i Tanz & Blues i 2017. Ja, da fikk jeg tekstmeldinger fra Bjørnar Selsbakk. Om jeg hadde lyst til å være frontvokalist i bluesrockband. Nei, det har jeg ikke så veldig lyst til å stå foran. Nei, det er sånn at jeg trives så godt bak i, vet du. Det er så trivelig. Og så bare stå og være, det, for da er 90% sexy, og så er det litt sånn dutt du og sånn da. Trenger ikke å gjøre så mye. Litt dubidu? Ja, kommer vi til dekk og bo i deg, står mikrofonen, bare gå opp og så syng, og så ta på seg jakken og fær. Ikke noe ansvar. Nei. Helt fantastisk. Ja. Og så, men så måtte jeg se på den meldingen en gang til, for jeg sto i kø, på ferjekø på andre siden av fjorden. Når jeg kom over, så tok jeg på meg brillene, så leste jeg meldingen en gang til. Og der sto det blant annet at det var Rolf Hoff Balsersen på bass, og han visste jeg jo om da. Og jeg har jo hatt en sånn hemmelig drøm om at en dag så hadde det vært fint å spille sammen med han, for at jeg er så avhengig av bassisten. Det er der jeg henter referansene mine. Jeg vet at han er en glimrende musiker. Ja, det viktigste musikeren i denne, vet du. Bass, mere bass, sier jeg. Ja. Så jeg sa det at, men du Bjørnar, kan ikke jeg bare komme ned på øvingslokalet en dag, og så ser vi hvordan det går? Og så satt det smakk i sikringsboksen der, vet du. Det gikk ikke an å si nei. Og jeg hadde jo sånn sceneskrekk, og var så grusomt, men han Rolf, vet du, han ordnet det, han. Sånn, hva er du så redd for da? Så, nei, hvis jeg glemmer teksten og bare roter. Hvis du glemmer teksten, så glemmer du teksten da. Det kan jo være fint det også. Men det er Tanz & Blues som er hovedsatsingsområdet nå for tiden. Ja, fordi at vi fant jo ut det at nå var vi ferdig med å spille coverband. Fordi vi startet som et coverband, og da heter vi Tons of Sobs. Mm. Og da spilte vi bare materiale fra Free og Paul Rodgers i helt til i fjor da. I februar 2020, så begynte vi å skrive låter. Da tvingte de meg rett og slett, nå må vi skrive låter. Og det synes jeg var en helt grusom prosess, for jeg har aldri gjort det før. Så jeg satt nå, gitaristen satt med en bitteliten sånn høytaler på kjøkkenbordet mitt, og trommisen satt og slo seg på lårene, og jeg satt og nynna litt sånn forsiktig, og sånn, det var grusomt, det var kært. Men til slutt da, så de piffa meg opp, det var kjempefint, det var kjempefin linje, det var råbra det. Så ble det nå den
det vart nog vart den första låten vart nog till på kökenbordet mitt och den tredje och fjärde och femte och sjätte och och så tog vi med det i övningslokalet och tog med en Rolf då på det där. Och då hade vi plötsligt så många låtar att vi kunde spela in ett album och faktiskt mer än det. Så då måste jag ringa till Sna. Och så säger jag, vem är det som är bäst på sån 70-talslyd i byn här? Ja, det är Brygga Studio och Paul Brekkås. Okej, okay, vi ringer till Brygga Studio och beställer tid och Paul Brekkås vi. Och där var vi i september i 2020. Och då var det ju det stora frågsmålet, vad ska vi kalla plata? Kan vi bara kalla den Tons of Sobs då? Nej, ja det säger jag att det kan vi. Och så gick jag i 2 månader och grunnade på det. För jag plötsligt en eftermiddag tänkte att nej, det kan vi faktiskt inte för första plata. The Free heter Tons of Sobs och det var där vi hade stärkt namnet. Så då måste vi byta då. Och så hade vi inte några sån våldsamma diskussioner på det. Det var vi färdig på övning så gick vi upp till parkeringsplatsen sammen så här, vad ska vi heta? Vad ska plata het? Vad ska vi heta? Så sen Paul Iversen som spelade trumma, kan vi inte bara heta Tons of Blue? Ja, det är grejt ja. Allsammen var enig. Då heter vi Tons of Blue. Färdigt diskuterat. Jag vill önska lycka till vidare med Tons of Blue och allt det du håller på med. Tusen hjärtligt tack. Så hör vi mer ifrån Tons of Blue och vad ska vi göra helt på tampen? Helt på tampen så är det All My Life.
Programmet presenteres av Ris Bilglass.